sendt Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Karmels hage, sesong 2. Maria. Mai måned er for den katolske kirke Maria måned. Mange kirker har egne Maria-andakter, og i Karmel Totus Tuus i Tromsø har man daglige Maria-andakter. Det er vakkert å takke Maria for alt hun har gjort for oss. Hun som sa ja til å bære, føde og elske Guds sønn, Jesus, som skulle bli så brutalt revet fra henne, men som ved dette også skulle frelse hele verden til evig tid. I 5 programmer fremover vil jeg ta dere med på meditasjoner over Jomfru Marias rolle i våre liv og i kirken. Utgangspunktet er et kapittel av kardinal Anders Arborelius i hans bok Trosmeditasjoner. Det er altså kapittelet om Maria. Det er oversatt til norsk av nonnene i Karmelittkloster i Totus Tuus i Tromsø, og har vært trykket i sin helhet over flere numre av sekularkarmelittenes tidsskrift ved Elias Kilde. Om du ikke er katolikk og hører på disse programmene av Karmels hage, håper jeg at de kan være til hjelp med å øke din takknemlighet til henne og lære henne å kjenne, slik at også du kan elske henne. Jesus elsket sin mor så høyt at han ga henne til Johannes for at han skulle ta seg av henne da han hang på korset. Han ga Johannes Maria til mor, så han kunne fortsette å utvikle seg til den store kjærlighetens apostel. Og er det noe du ikke kan akseptere eller ikke kan forstå når du hører dette, la det ligge, gjem det i ditt hjerte, slik Maria gjorde når hun ikke forsto. Herren selv skal opplyse deg. Vi begynner nå å lese Kvinnen, Jomfru Maria, av biskop Anders Arborelius, OCD. I et enkelt lem har de hellige samfunn fått et fullstendig uttrykk. Kirkens fulle natur er blitt inkarnert i ett av dens barn. I ett eneste menneske har Kristi frelsesverk seiret helt og fullt, allerede i dets liv her på jorden. Stille takknemlighet over dette enestående hadde kanskje vært å foretrekke, men allikevel må vi snakke høyt og tydelig, men likevel diskret, om denne kvinnen som oppfylte Guds drøm om hva menneskene burde være. I Jomfru Maria ser vi samtidig hvordan menneskets drøm om å bli det som det innerst inne ønsker å være, går i oppfyllelse. Maria oppsummerer de hellige samfunn fordi hun allerede innfrir skapelsens eskatologiske håp, og samtidig er dets skaptes midtpunkt. Dette sier Hans Urs von Balthasar. I Maria kan vi se det eneste helt igjennom kristne menneske, den fullkomment Kristuslike, den allhellige, på gresk panagaja, som de ortodokse sier. Hun er sant kvinnelig speilbilde av hva Jesus Kristus er i sin menneskelige, mannlige natur. I henne har aldri noen tanke som strir imot Gud fått slå rot. Det er i sin egenskap som kvinne at Maria har fått sin egen plass i trosbekjennelsen, der hun kan skimtes på en diskret, men allikevel uunnværlig måte, født av Jomfru Maria. Det er som jomfru og mor at Maria har fått sin rolle i Guds frelsesplan. Begge disse rollene vil alltid være forenet i henne. Marias enestående stilling i frelseshistorien utgjør en garanti for den kristne troens realisme. Gud har virkelig blitt menneske. Når Paulus enda en gang i sine brev peker på Maria, er det nettopp for å bekrefte dette.
men i tidens fylde sendte Gud sin sønn, født av en kvinne og født under loven. Galaterbrevet 4:4. I dette enkle sitatet finner vi egentlig hele det kristne synet på Maria, hele mariologien inkludert. Dersom Maria forsvinner ut av bildet, ut av troens helhetsbilde, kan også Guds menneskeblivende fordufte. Jesus Kristus, Faderens sønn, som er blitt en av oss, kan da lett bli en vag Kristusfigur eller skikkelse, som antar de trekk og egenskaper som tilfeldigvis faller i smak for anledningen. Maria garanterer den fulle kristne troen på Jesus. Ved å være Guds mor garanterer hun at troen på Jesus Kristus som sann Gud og sant menneske bevares ren og uplettet. John Henry Newman fra 1801 til 1890 sier derfor at de folk og land som har mistet troen på Kristi guddom, er de samme som har unnlatt å ære hans mor. Samtidig er Maria, slik Paulus antyder, et av de viktigste båndene til Israel. Andreas av Kreta, død ca. 740, ser henne som formidleren mellom loven og nåden. Og Gregor den store kaller henne den personifiserte synagogen. I den fromme jødinnen Maria, som samtidig er det eneste fullkomne kristne mennesket, ser kirkefedrene hvordan de gammeltestamentlige profetiene blir til virkelighet. Hun er derfor både profet og Israels skytshelgen, Vår Frue av Sion. Ved sin blotte eksistens illustrerer hun på en profetisk måte hvordan Det gamle testamentet smertefritt går over i det nye. I seg selv sammenfatter hun hele Israels tro, samtidig som hun inkarnerer hele kirkens tro. Og det er ingen tilfeldighet at hun nettopp er kvinne. Når Gud blir menneske i Jesus Kristus, blir han mann. Men han ville trekke inn alle mennesker, både menn og kvinner, i sitt frelsesmysterium. Derfor må en kvinne være med helt fra begynnelsen og stå ved hans side. Derfor ble Maria den menneskeblitte Guds eneste menneskelige forelder. Uten Maria hadde den nye skapelsen ikke vært fullstendig. Hun står alltid som garantist for den kristne helheten. Og der inngår også den menneskelige helheten, altså både den mannlige og den kvinnelige. Maria garanterer at det kvinnelige aspektet og den menneskelige naturen trekkes inn i Kristusmysteriet på en håndfast og synlig måte. I den nye skapelsen står Maria alltid ved Jesus side, liksom Eva sto ved Adams side i den første skapelsen. All senere Maria-fromhet og teologi er grunnet på det faktum at det i Det gamle testamentet finnes en dypt forankret teologi om kvinnen, skriver kardinal Ratzinger. Like lite som vi kan forstå Jesus fullt og helt, i den grad vi i det hele tatt kan forstå hans mysterium med vår begrensede forstand, uten den gammeltestamentlige bakgrunnen, like lite kan vi forstå Maria uten den. Jesus for Jahve, som åpenbarte seg på en dunkel måte for Israel, et menneskelig ansikt. I Maria forenes hele Israels tro på den sanne Gud. Hun er datteren Sion, Jesajas 1:8 til 62:11, Zakaria 9:9. Hun er jomfruen Israel, Jeremias 31:4. Hun er Herrens trolovede, Hosea 2:19-20. Hun er bruden i høysangen,
hvis tro og kjærlighet er ukuelig. I Maria får den gammeltestamentlige representasjonstanken sitt høyeste uttrykk. Hun representerer hele Israel. I ett eneste lem blir hele folkets tro fullkommen. Liksom Abrahams tro, jf. Romerne 4:1-3, fikk betydning for hele Guds folk, bærer Marias tro frukt i hele det nye Guds folk. I Maria blir Israel kirke. Samtidig som Marias person er unik, er hennes rolle og betydning universell. Det er ikke bare Israel og kirken som kan kjenne seg igjen i henne. Det er ikke bare alle kvinner som i henne ser sin søster. Det er hvert menneske som i henne kan se det hun er ment å være. Det uskyldige barnet som alltid får leke for Guds ansikt. Ordspråkene 8:30. Uten Maria vil den kristne troen være i alvorlig fare. Den ødeleggelse kan miste sin menneskelige varme og harmoni, ved at det kvinnelige og det mannlige ikke blir forsonet. Uten Maria kan det bli en barsk, brysk og mannhaftig kristendom. Uten Maria risikerer Gud å bli en abstraksjon, troen en ideologi og kirken et byråkrati. I Maria ser vi hvordan det kvinnelige integreres og får en uerstattelig rolle i den nye skapelsen. Apologeten Justinius, død 163, talte allerede om Maria som den nye Eva. Kristus, den nye Adam, vil alltid være vår eneste frelser, men han har alltid Maria, den helt gjennomfrelste ved sin side, som en illustrasjon på frelsens fruktbarhet og effektivitet. Liksom det i den første skapelsen fantes både en mann og en kvinne, er det det også i den nye skapelsen, men på en måte som ikke kan sammenlignes i sin herlighet. Jomfru Maria inntar altså en enestående plass i frelseshistorien, men hun gjør det nettopp gjennom sin diskret tjeneste. Ja, hele mariologien har en slags tjenende funksjon i det kristne helhetsbildet. Maria vil bare illustrere og synliggjøre det store mysteriet som den menneskeblitte Gud har åpenbart for sin kirke. Maria, som på en slik inderlig måte hører sammen med frelseshistorien, forener nemlig i seg og gjenspeiler i noen grad de viktigste trossannhetene. Derfor blir forkynnelsen om henne og respekten for henne til en oppfordring om å tro på hennes sønn og hans offer, og på Faderens kjærlighet. Dette skriver det andre Vatikankonsil. Maria leder oss alltid videre til sin sønn, til Faderen og til Ånden. Samtidig peker hun på det alle troende bør være innenfor denne treenige Gud. Maria belyser alltid troens helhet og fører oss dypere inn i Guds verden, der alt hører sammen. Nettopp derfor er hun en levende illustrasjon av menneskets høyeste verdighet og en unik virkeliggjøring av Guds drøm om mennesket. Det profetiske tegnet som denne kvinnen er, se Åpenbaringen 12:1, utgjorde et universelt håp for alle mennesker. Derfor har man alltid betraktet Maria som håpets mor og tatt tilflukt i hennes hjelp og forbønn. Vi fortsetter med å lese fra trosmysteriene i neste program av Elias Kilde. Vi avslutter i dag med en liten betraktning om Maria som barmhjertighetens mor og hennes misjon. Det ble oversatt av karmelittnonnene i klosteret i 2002 i forbindelse med barmhjertighetens år i 2016. Vi tar det med på slutten, fordi det er så viktig å tenke gjennom hvordan hun kan påvirke og lede oss inn i et stadig dypere trosliv, som skal bære frukter i verden. I encyklikaen Dives Misericordia
nummer 9 legger Hellig Johannes Paul 2. Frem tre forklaringer på hvorfor Maria er barmhjertighetens mor. 1. Hun har selv fått barmhjertighet i overflod. 2. Hun tok del i åpenbaringen av Guds barmhjertighet. Og 3. Hun fortsetter å utøve barmhjertighetens misjon. For det første, ved den uplettede unnfangelsens privilegium, har Maria på en særlig og usedvanlig måte fått erfart Guds barmhjertighet. Gud utrustet henne ved en særlig nåde og ga henne en unik hellighet. Han gjorde det for å forberede henne til hennes spesielle misjon som Guds mor. Ved bebudelsen inviterte Gud Maria til denne misjonen, og hun svarte fritt i en akt av tro. På grunn av hennes ja kunne inkarnasjonen finne sted, og gjennom den ble Guds barmhjertighet åpenbart for verden. For det andre tok Maria del i åpenbaringen av Guds barmhjertighet. Hun tok del i den fordi det var gjennom henne at Jesus Kristus kom til verden for å åpenbare Guds barmhjertighet. Gjennom Jesu lidelse og død fikk denne åpenbaringen en helt spesiell plass. Da Maria sto ved korset på Golgata, gjorde hun med sitt eget hjertes offer det mulig selv å delta i åpenbaringen av Guds barmhjertighet. Korset viser oss Guds avgrunnsdype kjærlighet og barmhjertighet. Maria ofret sin lidelse i forening med Kristi lidelse og tok slik del i hans misjon. For det tredje, på grunn av sin deltagelse i Kristi liv og kors, ble Maria kalt på en spesiell måte til å føre menneskene nærmere den kjærligheten som Kristus kom for å åpenbare. Maria var til stede når apostlene, samlet i bønn, ventet på Den hellige ånds komme. Hun var til stede i kirkens hjerte da den begynte sin misjon, og hun fortsetter denne misjonen fra sin plass i himmelen. Hennes åndelige moderskap bevirker nådens gave for kirkens lemmer til alle tider. Med all sin velvillige, moderlige kjærlighet drar hun oss nærmere Faderens barmhjertige hjerte. Marias tittel, Barmhjertighetens mor, har dyp teologisk mening. Den uttrykker en spesiell forberedelse av hennes sjel og av hele hennes personlighet. Slik skulle hun alltid og til alle tider være i stand til å se gjennom innviklede hendelser, først i Israel, så i hvert enkelt menneske og i hele menneskeheten, og så formidle denne barmhjertigheten, som i samsvar med treenighetens evige beslutning, alle mennesker fra slekt til slekt skal ta del i. Lukas 1,50. Og vi avslutter i dag med kardinal Anders Arborelius' bønn for våre unge. Hellige Maria, Guds mor, til deg tar vi vår tilflukt i all vår nød og med alt som tynger oss. Ta deg av alle svake og små som ikke har noen annen mor. Vern om troens gave i dem som har svak tro. Vis din moderlige beskyttelse og hjelp de unge til å bevare troens liv. Hold aldri opp å våke over dem som glir bort fra din sønn og hans kirke. Dra dem tilbake med til ditt morshjerte med kjærlighetens bånd, og led dem frem til Jesu hjerte. Amen.